bakken hos Herren nå, 0,970. Og så kommer det to jævlig morsomme biler her, vet du. Vi har Johar i sin Gremlin X mot Lars Gunnar Kjeserud i sin Chevy. En vanvittig Gasser budbil. Og for dere som fotografer, så kan den der lurt å holde øye med den rød og hvite og blå bilen nå. Han pleier å ha et vanvittig hjulløft. Han sier jo det selv, at det går ikke så fort, men det går høyt. Det motto hans. Her er det blitt et eller annet klapp og ball. Jeg vet ikke hvem som er klapp og hvem som er ball, om det er han som står på høyre eller venstre siden, men det... Nå får jeg i hvert fall juling. Det er bare å trekke køla på utsiden her etterpå, for alle skal gi meg en ting med en ørefikk. Jeg tar med et smil. Sånn er det å være stor i kjeften, må stå for det han sier.